How about going in here? Oh, you want me to stick it deep? Oh yeah, stick it deep. In the back hole. Da var vi på vei opp til Bjellandsfjellet. Tungt. Vi håper vinden skal snu. Nå er den østlig, men nå skal vi snu til vest. Vi har med mat, hengekøyer, bok. Så det blir å spade, jobbe litt. Litt dugnad. Ja, det blir, om det ikke blir flyging, så blir det en fin tur i hvert fall. Blåser mye her nå. Litt sånn trakt også akkurat her. Den kommer fra øst. Fågel. Brelast. Brelast. Toppen! Ser ut som vi er akkurat i skiftet fra øst til vest, kanskje. Det var veldig stille nå. Det er godt å ta deg. Åh! Middag er ferdig. Se om den vestavinden får satt seg. Rusa været. Carbonara. Var Lars Monsen. Jeg rørte i bånd. Har du lagt den fra bånd? Helt fra bånd. Nei, jeg har ikke lyst til, hvis jeg ser at det liksom driver øst ennå. Kyene. Da har jeg ikke lyst til å fly. Nei. Det var en fin tur da. Ja, veldig. Og så har vi det hålet med nøtt, og så fikse etter den dugnaden. Dugnad etter dugnad. Det var jo banktrekk når vi kom opp, men nå står han jo inn, faktisk. Vi ser at han står jevnt til. Ja. Den skulle jo snu, sånn. Så, føler jeg før også, hvis det har vært mye øst. På andre siden av fjellet og vest her, så blir det veldig ofte sånn en slags konvergens, eller en sånn fly i kvelden. Ja. Ja. Jeg husker ikke hva det heter. Ikke du ikke fan av? De der grønne. Arte. Jeg er ikke glad i det. Det var mye. Sånn. Nå likte det andre. Ja. Mm. Jeg skulle egentlig gjøre sånn her. Ja, nå er det lett å ikke rive den da når du skal ha den med deg hjem. Ja. Vi har jo ikke alle ertene. Ja. Du spør litt sånn pasta, oi. Så dum å falle for Voldemorts knep. Hvis han ikke hadde vært så overbevist på at det han så i drømmen. Det er greit. Fylla i denne hålen med å fjerne en del stein. Ja. Liten take-off-boks som jeg har lagt til. Har du en liten vindmåler, sag, har med arbeidshandsker, førstehjelp. Litt opp til å ha førstehjelp i en sånn grønn kamuflat-boks, men enda litt faktisk kan få ligge i fred. Også prøver jeg heller å være flink og alltid når jeg har med meg folk og vise hvor han ligger da.
meter i sekundet på i kastet. Ikke så galt nå, men i sted så så du ganske mye råsøg nede i vannet. Men vi kan jo ta litt fjelt opp. Her er den fjelltoppjakten. Den har vist seg vært veldig motiverende. Da har vi lister med familie, og hvem som tar flest topper, og hvem leder. Er det ute og springer på fjellet når jeg er på havet? Bling! Litt ut på Storberget også, jeg. Ja. Borte har du Storberget, veldig fin plass å fly. Der kan du fly på, ja, alltid fra litt sør-øst og sør, og hele veien rundt til nord, egentlig. Det er liksom ikke så langt ut herfra. Nei, det er ikke så langt. Men jo, det er det. Jeg får med Sekkbergen. Ja. Jeg ser bare fra Bjellandsfjellet. Så har vi gått et stykke, det blir den haugen som er bak der. Du ser den akkurat der. Vi går tilbake da, så ser vi hvordan det er nå. Jeg synes ikke det ser så spinnhakkende gale ut. En del av denne sporten da. Heller bare gå ned i dag. Denne grenseland her oppe, det var egentlig mer det som bekymret meg, var at det så ut som det var ganske mye nede. Mye råse, så jeg tror fort det er litt rotete. Men vi fikk gjort det vi kom for, fulle det der forbannet hålet. Så det er nice. Bare avlastet litt. Jeg er veldig sulten nå. Jeg også. Og tyst. Det er jo ikke mer vatten igjen i noen elve her. Det er egentlig derfor jeg gikk den veien her, for da går vi forbi her. Vi mistenkte det. Får vi se. Jeg gikk egentlig ventet på at denne saga skulle gjøre seg. Det er aldri godt å vite. Jeg har ikke tid til det kommer noen gullkorn ut av denne kjeften foran meg heller.